Klokka er kort på seks. Det er mandag. Faen, unnskyld. Oh my god. På lørdag så var jeg ute. Og jeg ble kjempefull. Og når jeg blir veldig full dagen etterpå, så blir jeg veldig sentimental, og jeg blir veldig emosjonell. Det er jo egentlig akkurat som moro. Og jeg blir... Ja, jeg vet ikke om jeg skal forklare det. Det gjør, som jeg skrev på Snapchat i går natt eller noe, at det å være hangover er en veldig stor trigger for de med angst og for anfall. Og jeg holdt på å få det i går. Og jeg vet at jeg legger det her på mine egne skuldre. Det er jeg fullt klar over. Men av og til vil man bare ut og ha en uskyldig moro, ikke sant? Og jeg gjør ikke det her for oppmerksomhet. Jeg er så lei av å høre at jeg gjør ting for oppmerksomhet. Det jeg vil... Jeg må bare sette opp en jævla pute. Jeg beklager for at lyset her er uendelig dårlig. Men jeg vil vise dere at vi er så lei av at... Nei, altså jeg er ikke lei sånn sett, men... Dere kommer til meg så ofte og sier jeg skulle ønske jeg var som deg. Du er så morsom, du er så sterk, du er så kul, du får til ting. Og det kan hende, men det er de få gangene dere ser meg, skjønner dere? Hvem som helst kan ta seg sammen på kamera. Og det er ikke det jeg sier at det jeg viser er fake. Men sånn er det for alle YouTubere. Alle tar seg sammen ekstra når man trykker record. Og jeg har fått veldig mange nye abonnenter den siste tiden. Og det er veldig mange av dere som ikke vet hvem jeg er. Og jeg... Ja. Det her er veldig store deler av min hverdag. Jeg kan... ikke få sove en natt. Og så kan jeg legge meg 6-7 tiden på morgenen. Jeg kan ha avtaler som jeg må bryte fordi at jeg har ikke sovet, fordi at jeg har tenkt mye, jeg har vært deprimert. Så våkner jeg ikke før klokka kanskje 2, 3, 4, 5. Og så blir jeg liggende i senga helt til jeg skal sove igjen. Og når man kommer inn i sånne her perioder, så er det så vanskelig å snu. Og så plutselig en dag, så har jeg et par timer hvor jeg er kjempeglad. Jeg har masse energi. Jeg tenker, yes, nå skal jeg virkelig ta tak i ting. Jeg må bare sette dere fra meg. Med lyset her veldig. Vent da, jeg skru på studiolampa heller. Det blir jo så jævlig dårlig lys da. Hvor skal jeg sette dere? Dette her går jo ikke. Ok, jeg kan sette dere da. Og så når jeg har de gode dagene, beklager for at jeg ser ut som et rumpetroll. Ja. Når jeg har gode dager, så er det sånn at jeg legger planer. Jeg vil gjøre det, jeg vil gjøre det. Jeg vasker masse klær. Jeg lager middag. Jeg gjør ditt, jeg gjør datt. Og så kommer jo dagen etterpå. Så har jeg fremdeles de planene her jeg må fortsette på. De menneskene som jeg snakker med. Og jeg...
Det er det som er så jævlig dritt da, det er at jeg vil så gjerne, ikke sant? Og så kommer det til den dagen hvor jeg ikke klarer å følge opp, så tenker jeg, hva faen er det jeg driver med? Så føler man seg verdiløs igjen. Og jeg er egentlig ikke noe glad i sutrevlogger, jeg ser ikke på dem selv. Men det jeg vil frem til, det er at dere må slutte å ønske å være andre folk. Når jeg var liten, så jeg alltid på de populære jentene med stramme livbukser som kostet 2000 kroner. Og der kom jeg liksom med en bukse fra Cubus til 150. Og jeg husker jeg så på de jentene, og de hadde så fint hår, og de kledde seg så bra, og foreldrene deres hadde så mye penger, og... Og jeg bare, jeg skulle ønske at jeg også levde sånn. Og det fucker deg. Og jeg vet liksom, altså, men allikevel, nå når jeg har blitt eldre, og jeg vet hva slags fuckings verdier man skal ha i livet sitt, så har jeg hatt verdens beste barndom. Altså, jeg har hatt en mamma som har vært der for meg, uansett hvor vanskelig hun selv har hatt det. Og det er veldig mange foreldre som ikke gjør det. Jeg fikk alltid oppmerksomhet, og hvis det var noe jeg lurte på, så kunne jeg alltid spørre mamma. Men det var liksom ikke det jeg ville prate om nå. Det jeg ville prate om var at dere vet at jeg liker å være åpen på YouTube. Og det kommer jeg fremdeles til å fortsette å være. Jeg kommer til å vise dere. Kanskje det er mange som får et sjokk nå og tenker, her, hun er lei seg, liksom. Jeg lærer meg veldig ofte, i perioder. Det kan gå liksom 2-3 uker hvor jeg gråter hver eneste dag. Det første jeg gjør når jeg kommer fra jobb er å bare legge meg i senga og bare grine. Fordi det er det jeg gjør. Jeg lever inne på det kottet her. Men så er jeg så heldig å ha verdens beste venninne et par meter utenfor døra mi, som stiller opp hver gang det er noe. Men jeg vil ikke dra henne inn i det heller, hvis du skjønner. For jeg vil ikke at andre skal få en dårligere hverdag fordi jeg sliter. Og det er derfor jeg skal begynne å gå til psykolog igjen. Men så er det der at jeg er så lei av å bytte. Altså, jeg har gått i... Først så startet jeg hos en psykolog. Så funket ikke det. Så måtte jeg gå til en psykiater, som var fantastisk, og han snakket jeg med i 3 år. Men før det, så snakket jeg med flere fra barnevernet. Jeg snakket med flere fra psykisk helse. Jeg snakket med helsesøster. Jeg snakket med så mange. Lærere, andre foreldre, og... Jeg er bare så lei av liksom å fortelle hvem jeg er, gang på gang. Og jeg vet egentlig ikke helt hva som er triggeren til at jeg er sånn som dette. Er jeg deprimert nå, når jeg bare ligger inne? Jeg skrur av lyset. Jeg sover kanskje 15 timer i døgnet. Jeg gjør ingenting enn å ligge i senga og høre på høy musikk. Jeg gjør ikke noe annet. Plutselig så kan jeg få lyst til å sminke meg og filme en video. Og det var liksom ikke den videoen her jeg ville skulle komme til i dag, men... Jeg vet ikke helt hva slags video det her er. Jeg vil bare vise dere at jeg er ikke så kul og morsom som dere tror at jeg er hele tiden. Og jeg får så vondt når dere sier at jeg hater meg selv, jeg skulle ønske jeg var sånn som du. Ikke gjør det.
Ikke ønsk å være noen andre. Dere må være... Jeg vet det at det kan være vanskelig å være 13 år gammel. Jeg vet det. Jeg er så fullt klar over det. De fleste 13-åringer skulle ønske at de var noen andre, men det er fordi det er veldig mange 13-åringer, 14-åringer, 12-åringer, 11-åringer som snakker om det her til noen. Så de går rundt inni seg og bærer på det og tenker at det er bare jeg som skulle ønske at jeg var noen andre. Vennene mine er jo kjempekule. De skulle sikkert ikke ønske det. Men sånn som jeg hadde ikke den eldre personen da, på en måte som sa til meg at vær fornøyd med den du er. Og det er litt den rollen jeg har lyst til å ha for dere. Litt den storesøster-rollen. Fordi jeg vet hvor vanskelig det er å være tenåring. Det er dritvanskelig. Og det er veldig mange som også skriver til meg på Instagram og Facebook, og jeg har sagt at dere kan gjøre det, fordi at jeg vil veldig gjerne hjelpe dere, men det er så mange som skriver. Og jeg blir kjempeglad for at dere vil betro dere til meg. Men det er så mange som blir sure og sinte, og som sier at jeg er et dårlig forbilde, jeg støtter ikke fansen min. Men jeg har det ikke lett, jeg heller. Og jeg er nødt til å ha ting lett. Jeg er nødt til å skjerpe meg, fordi jeg betaler mine egne regninger. Jeg må gå på jobb. Jeg må jobbe. Så jeg er nødt til å ta meg sammen, hvis du forstår. Selv om jeg ikke helt vet hvordan jeg gjør det. Og jeg vet jeg kommer til å få mye kjærlighet fra den videoen her. Så på forhånd så vil jeg si tusen takk. Jeg vet at jeg har lagt ut noen lignende videoer som det her før. Og jeg får så mye kjærlighet av de videoene. Og det betyr veldig mye for meg. Det gjør det. Dere sier at jeg er sterk og sånn. Det betyr veldig mye. Jeg klarer ikke helt å ta det til meg, men jeg ser hva dere skriver, og jeg leser alle kommentarene jeg får. Uansett om de er negative, eller hva faen de er. Men vær så snill. Se dere i speilet. Når dere går og pusser tennene på morgenen, og når dere går og pusser tennene på kvelden, og så ser dere i speilet, så sier dere... Uansett hva du føler. Faen, du, i dag, den dagen her, skal du rocke. Og så på kvelden så kan du si, fy faen, i dag. Det kunne man kanskje gjort bedre. Eller akkurat det der gjorde jeg så bra. Fordi det er faktisk noe som hjelper. Fordi at, sånn som før da, så sto jeg opp om morgenen, og så hadde jeg bestemt meg for at jeg skulle smile til speilet hver gang jeg sto opp. Og i starten så var det bare sånn, jeg gjorde det, jeg fullførte det. Gikk jeg sånn, så smilte jeg, så var det sånn, herregud, hvorfor gjør jeg dette? Og etter hvert så ble det en vanesak, at jeg, det er jo så teit. Så reiste jeg meg opp, og så jeg meg selv i speil, og så bare. Men man blir glad av det. Man smiler liksom, og bare det å gå rundt og smile hjelper, selv om man kanskje ikke mener det. Jeg vet ikke helt hvor den videoen her skulle hen, men jeg vil bare vise dere at jeg har det ikke så jævlig bra som veldig mange tror da. Det går bedre. Jeg har ikke de periodene her like ofte lenger. Men jeg boblet lenge nok. Men elsk dere selv. Det er kjempeviktig. Jeg vet at det er vanskelig å bare gjøre det.
Men prøv. Det er ingen andre enn du selv som bestemmer om du selv skal ha det bra eller ikke. Det er kun du som bestemmer det. Ikke la noen tråkke på deg. Barneskolen, ungdomsskolen og videregående er noe du kommer til å glemme når du er 23, sånn som meg. Det har ingen betydning for meg lenger. De vennene jeg hadde der er ikke venn med noe lenger engang. Altså, jeg vet at det er mange som har det, og det er mange som ikke har det, men... Ja. Jeg er glad i dere. Tusen takk for det at dere følger meg. Og nå er vi faen meg snart 23 000 på den kanalen her. Det er helt sykt. Ikke sant? Så blir jeg emosjonell igjen. For det er sånn, hvorfor vil noen følge meg? Liksom? Skjønner dere? Eller? Jeg må ligge bort kamera. Vær så snill, ikke ønske at dere er noen andre. Alle er perfekte på sin måte, og jeg vet at det er noe alle hører hele tiden, og det er noe alle sier hele tiden. Du er perfekt som du er, og du er unik som du er. Men prøv å legge en betydning i det. Hva betyr det egentlig å være unik? Jo, det betyr at du har noe som ingen andre har. Akkurat din personlighet er det ingen andre som har. Vis hva du er god for. Jeg er glad i dere. Snakkes vi igjen på torsdag.